Hvordan endre bakgrunn eller skape kontrast i oppsett? Trykk på menylinjen, deretter rediger siden. Trykk så på grid øverst her oppe i verktøyfeltet, deretter bakgrunn. Velg nå den bakgrunnen du ønsker i forhold til å skape kontrast. Når du er fornøyd, trykk på fargen. Når du har trykket en gang, så vil denne fargen kun være gjeldende på den siden du nå er på. Skal du aktivere denne fargen på samtlige sider, da må du trykke på bakgrunn igjen, og deretter aktiver for alle sider. Trykk så OK, deretter fullfør rediger, og ja. Nå vil bakgrunnen dukke opp på alle sider i oppsettet.